vi her igjen. Velkommen til James Bond, alle sammen. James Bond. Her kommer det liksom et lite sikte, og så... Skulle det bare vært blod, og så... Renner og skjerner. Å, herregud, du drunk. As fuck, du da. Skjer det. Trykk R1, nei, R2 på noe. Ja. Gjør det på den platen som ligger på gulvet der. Altså, det funker ikke heller. Hva skjer med glasset som hus? Hva hvis du går på det? Hvis du bare går på det? Og så spreng! Åh! Gå litt nærmere. Ja. Pitch and squeal? What? Pinch and squeal? Pinch med det, pinch and squeal. Eller pinch som er trykk på knappen og spreng som en toling. Go, go, go! Der ja. Og... Go! Ohoi! Du altså, Odin. Du en rocker. Juhu! Breaking it. Alright. You gotta break it, motherfucker. Åja, du skal bare... Du får alle her i pøstelsen her, da. Kom igjen, der vår fat friend. Go! Go! Oi! Det er jo best. Rett i målet. Hey! Remain seated, please. Oi! Oi. Det var ikke noe koselig. Var det du som døde der? Nei, det er søvende. Styrer du han fat dude nå? Sikkert. Åja, ja vel. Ups. Oi, der er han bukake. Ja vel. Bukake. The Grey Mile. The Green Mile er jo en... Oi, oi, skal du ikke lille? Ups, I guess. Var det riktig å gjøre? Nei. Det virker nesten som du skal gjøre det, men jeg skjønner ikke. Nei, sånn ja! Få søvn. Ok, få søvn. Det er trygghet, kanskje? Stopp! Ja, det må bare dytte på. Og så dytt ned der i skjuten. Du kan fort det her, sånn. Jeg er klar. Nei! Åh! Holy shit. Spring med søvn inn dit, kanskje? Nei vel. Get your ass down. Jeg tror ikke den hviler ut, da. Men altså, siden den ene søvn... Hva kan vi gjøre med den? Ja, men hva? What the fuck? Åh! Ja vel, prøv igjen. Ja vel. Så nå skal du gå over med han. Får du til det? Åh, ja, selvfølgelig. Ja, men hæ? Skal ikke gå med han feite fyren over? Vent, ja. Jeg tror ikke du trenger søvn, egentlig. Vent, ja. Jeg tror kanskje den kom til å holde seg våken hvis det... Nei, åpen, hvis det fucking sto en... Ja, kom igjen! Ja, men dytt baken, sånn som i søen. Å, nei, jeg kan styre den, ja. Ja, jeg kan styre mitt pilasa. Ja. Åja. Han hadde sex i form, var det gøy? Jo, veldig. Så ut som en sånn... Dette er the true Eggman. Indeed. Og det her er the origin story of Eggman, liksom. Who darted? Virkelig? No, please. Please, no dart. Knocking on the wall attracts enemies. Hva kan du... Hva?
Oh yeah! Du er jo best, og det. Du lærte å drepe søvn i sted. Ja. Ja, ja. Det var trist å drepe søvn, men det gikk for noe... Altså, det gikk for et... Sånn er det noen ganger, liksom. Sånn er det noen ganger. Ja, noen ganger så må man drepe en sau for å komme seg ut av whatever vi bryter oss ut av. Ja. Å, bukkake. Ups. Ok. Det er så litt fishet. Det er jo your man. Det ser som om vi kan bytte mellom dem etter hvert. For det står L1 oppå der og R1 oppå. Du kan bytte noe. Sweet. Jeg tror du skal... Jeg bare ser for meg at... Jeg tror du skal ra sammen gjennom det. Dessverre, altså. Men det skjedde jo ikke bare av seg selv. Wow! Little recycle. Yes, what is that? Recycle. Vi fant en av 34 recycle. Ok, cool. You got any more for me, bitch? No? Ok. Det skal bare dette ned og sånn casual ned på gulvet. Jeg liker musikken da. Ja. Den er sweet. Trykk på madrassen. Dude, R1 og runding. Du smasher, ja! Sånn, ja. Ok. Jeg sto midt på skjermen, drit. Gjorde du det? Ja! Nei! Jo! Jeg så ikke det. Ikke heller. I'ma do a dance for you, man. I'ma do a dance for you. Kan du dashe med den der turingen der? Nei. Men runding, kanskje? Med han fat man? Du kan ikke... Sånn er det. Er det en... Dasher, men? Nei, du kan ikke dasher. Wow! Kan ikke dasher, nei! You good, da. Bovler dude, ass, det er jo... Fuck! Det! Så ikke jeg noen... Det så ikke jeg noen instruksjoner for. Nei, men det var badass. Fucking bare rambukke gjennom. Du ser så fornøyd nå, liksom bare, yeah! Han er en kanonguler. Vent litt. Ok, skal vi gjennom der, eller... Prøv murveggen først. Murveggen først. For da får vi hvert fall svar på om det går an. Det ser ikke ut som det gjør det. Ja, hva? Nei. Nei. Han vil på ræva ned der, han. Men kan det gå forbi hverandre, mener du? Ja. Ja, ok. Går igjennom den. Du kan, ok. Men det er bra. Jeg er så lurt å stå der når han skal bare... Sikkert, ikke? Nei. Men det er altså tenkt å skje om det var... Ja, takk. Oi! Du er så smart, Odin. Synes jeg så en kniv i, nei, men det var noe bare meg, sikkert. Bort med bøtta. Ok. Down with the flow. Boing. Så må du ha deg borti. Skje på de fjærene som bare puff ut av madrassen. Ja. Ja, faen, sånn, ja. Nice. Så går vi med han først. Vi kan nesten sånn at han skulle dø, altså. Musikken er sweet, da. Jævlig sweet. Jeg liker det at den starter meg på Do you want to quit? Hele tiden, liksom. Altså, nå har du spilt noe, Odin. Nei, nå da. Nei, ikke en gang. Nå da, Odin. Hva med den der? Den skjøten jeg skal gjøre nå. Vent her. Jeg så på teksten her. Hva var det du pekket på? Make circle to touchpad. Make circles on touchpad to spin fan. Touchpaden, altså det er midt på spaken, så er det en sånn svær, feit knapp, liksom. Sånn, ja. Ok.
Okay. Så det gir power til noe sikkert, ja. Oi, skjer der, ja. Researchen ditt blir bare fort. Gjør det noe? Andre vil? Hva? Var det... Jeg vet ikke hva det gjør, men... Det sa pling! Bling! Og så der skiten som aldri gjør en skit, skulle jeg si. Dum! Dum! The fuck? Men kan du bla til den døra til høyre? Høyre. Og så bare circle nå. Og se om det fortsatt. Ah! Smart, betyr. Ja, ok. Run. Ja, ok. Circle mer. Circle mer. Ja, ja, ja. Kan det gå mens du circle? Jeg vet ikke, men jeg gjør det bare sånn. Og så gjør jeg sånn. Du kan gå mens du circle, ja. Det er jo så vidt. Da vet du det, det var litt fett. Cool. Cool, bro. Cool, bro. Oi. Stopp. Her må vi... Spin that shit. Crank-a-doodle a bit. Spin that shit. Hvordan jeg spinner helt oppi der da? Får liksom ikke til å... Nei. Gå til litt sånn... Hva? Hva? Nei. What? Jeg trykket bare der... Boop! Oi, oi, oi! Ja vel? Nei, hva gjør du ut, Mekis? Kan vi stoppe der? Stopp! Nei, du gikk litt for tidlig! Herregud da! Ikke si meg at du aldri har tatt en sigg før, kompis! Come on! Faen, en siggskrump, altså! Ja, det der var... Det var skråttet gjort, det! Det var skråttet, ja! Jævlig skratt! Åh... No! Der! Må det gå! Så ja. Full kontroll, Chris. Full kontroll. Med vekt på full. Ja, selvfølgelig som har vi... NEI! Oi, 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 oi. NEI! Klikker. NEI! Vi driter sent så bare jeg raserer hele hytta. Hytta, faktisk. Hytta. Det er ikke noe hytte nå, vet du. For oss er det litt hytte, kanskje. Det er, ja. Altså, det er mer hytte enn til meg, da. Ja, det er sant. Det er derfor så ut. Det er mer hytter her. Det er litt hyttefilen i det her, for deg. Ja. Altså, vi eter Rasmus for dem til å lure, men... ja, jeg bare sa hytta den gangen. Der gjør du, ser du ingenting. Nei, kan du gjøre noe der da? Ja. Så havner jeg der borte sikkert. Ja... Men ferdig der ut? Nei. For nå får gassen på en måte slippet der, så hvis du... Ah. Jo. Dup. Det er jo litt weird, men ja. Hvorfor? Men, altså, hvis gassen får slippet til en annen plass, så burde det jo ikke være noe problem for den første plassen, egentlig. Nei. Men gå da. Men hvorfor står det 7 på han dusenøp her, og 0 på han... For jeg er død 7 ganger med meg her. Og han tatt test, det, ja. Ja. Du følger med, du. Du følger med, du. Det er en god, liten lag. Det er jeg, vet du. Det er det, vet du. Jeg er innleggsladen til jeg, mamma. Ah! Ah! Du kake! Du kake nå. Oh, yeah. Så stopper vi deg for en fysikkert skyld. Kjøp deg. Jeg flirer hvis den siste korka her begynner å sprette ut her. Ja, men... Tror du gjør noe av det? Men hva er det her? Flick on touchpad to control elevator. Flick? Jeg føler at det der er flikkinga da. Men kanskje jeg må stå på den først? Nå vet du. Nå.
Du må flytte. Every. DJ Shink, ass. Yeah, boy. Feel the beat. Hæ? Feel the beat. Yes. Okay. Indeed. Yeah. Nå er episoden ferdig. Ja, det tror jeg. Så, da tar vi i hvert fall en til. Ja. Så får vi se hvordan det blir. Ja, bye.